Denne uka er det klart for pultost og akkevittdager i Løten. Det største matmarkedet i innlandet som samler rundt 15 000 besøkende. Dagene blitt en tradisjon som blitt bygd opp i løpet av 6 år og har en sterk betydning for innlandets matprodusenter. Nei, det et utstillingsvindu for mat i innlandet og fremme da merkevare pultost og akkevitt som særlig Løten kjent for. Og det har vi virkelig fått til med å ha pultostens hus og akkevittens hus for å fremme de merkevaren for Løten. Det blir over 130 stands. Det blir 30 på bondens marked og 30 i et brukt og håndverkstelt, og resten fordelt i gaten. Så har vi også en maskinutstilling med 4 store utstillere og flere små. Pultost og akkevittdagene for hele familien, også barna blir ivaretatt gjennom forskjellige aktiviteter. Det gjør vi med barnas torg. Det ridning, hest og kjerre, pultostsmaking for barn, og vi har åpent fjøs. Så her det virkelig et arrangement for barnefamilien.